Fellesmøtene i Kristiansand takker for gode og trofaste samarbeidspartnere. Denne sendingen sponset av Value Accounting. Da vi endelig her, og du har byttet plass. Nå du rett og slett intervjuobjekt. Etter mange år som intervjuer. Det føles veldig greit. Jeg litt nervøs for hva du kommer til å gjøre. Men... Du det, ja. Vi får se hvordan det går. Ja, så i år så det rett og slett fellesmøtekomiteen som har utfordret deg, lederen, til å tale. Hvorfor har du takt ja til dette? Nei, jeg angrer litt nå, kjenner jeg. Men jeg har rett og slett sagt takk og ja, fordi at jeg brenner for dette med trosansvar. Det å kunne ta de vanskelige spørsmålene på alvor, ikke være redd for dem, gi rom for dem i kirka. Ikke så at vi skal dyrke tvil på noen som helst måte, men allikevel ta det på alvor. Og så målet da å kunne være med og heie på kristne, at de kan få mer sånn trygghet i troen sin. Mm. Samtidig som at man kan få lov til å gi grunner for å tro til de som kirkefremmede, eller ikke så vant med kirkelig sammenheng. Så derfor så takker jeg ja. Mm. Men tenker du da det mulig å overbevise noen til å tro? Jeg tror ikke det mulig å argumentere mennesker inn i Guds rike. Men da tror jeg heller det faktisk lettere å elske mennesker inn i Guds rike. Mm. Men jeg tror at de av og til kan rive ned kanskje noen hindringer. Enten det følelsesmessige eller intellektuelle hindringer som gjør at på en måte, man ikke ser helt Gud. Da. Så tenker jeg at noen ganger kan vi rive ned et hinder og hjelpe noen over et hinder. Eller få lov til å vise hvem Gud er. Så tenker jeg at vi kan ikke argumentere mennesker inn i Guds rike, men jeg tror vi kan hjelpe dem over et hinder, så kanskje de kan få høre Guds ord, og så blir det så de gode jord, og så kan det skape tro da. Ja, absolutt. Men det da sånn at du tenker at du klarer å få svart på dette på 30 minutter, eller liksom en taletid? Ja, det kjempelett. 30 minutter på disse spørsmålene, ikke noe problem. Men her ikke tanken heller å gi noe fullstendig svar. Men det som utgangspunkt, og så det egentlig et ønske om at kanskje vi kan få lov til å gi en ny tanke som gjør at den kan hjelpe folk over en hindring. Men ellers det egentlig sånn at det blir en forkynnelse ut fra disse spørsmålene. Og så det da Jesus som den vi ønsker å gi til byen vår. Så det utgangspunktet. Mm. Det høres bra ut. Og til dere i salen og til dere der hjemme, så det faktisk sånn at Marit har laget ressurser til oss som vi kan bruke. På snakkomtro.no så kan du gå inn på en sånn rubrikk der det står fellesmøtene, og så det faktisk ressurser med bøker og videoer og andre ting der vi kan gå inn og lære mer, se hvor vi kan finne mer. Ja, det en veldig bra side. Og så tenker jeg jo at da kan du få det i videosluttet, men også bøkene som kan være bra å gå litt mer i dybden i forhold til det vi får gjort i talen i kveld, for eksempel. Men Rune, du har jo laget en bok, eller skrevet en bok, heter det kanskje, dette året. Ja, ikke enda. Han ikke helt ferdig. Men det et bilde av han, så det kan få se, for det det første som blir forsett han ever, som blir coveret. Og titlen 17 grunner til at jeg kristen. Og så akkurat nå så han brekt opp på siste korrektur. Jeg kjenner jo at jeg liksom, har vrengt sjelen min ut i dette jeg holdt på å si, så jeg kjenner at jeg litt spent. Men jeg håper at det blir tatt godt imot, for tanken med det egentlig å på en måte gi en bredde av grunner til å tro. Sånn at det ikke bare blir for hodet, eller bare for hjertet, eller bare det at vi kan tro med hele oss. Mm. Og litt av tanken med det da, rett og slett at hvis du for eksempel har aldri har opplevd bønnesvar, for det en av mine grunner til at jeg kristen, men hvis du aldri har opplevd bønnesvar, så kan på en måte, da har du 16 andre gode grunner for å være kristen. Da må du ikke forkaste troen, da må du se hva du har. Og så det på en måte få flere bein å stå på en måte. Så det litt av tanken med det. Og da nettopp for å gi en frimodighet, sånn at vi våger å dele troen vår. For jeg tror, det sånn vi har fått hørt om det, og det sånn vi trenger å gi det videre. Mm. Så det ikke direkte en trosforsvarsbok, på en måte? Nei, ikke direkte, men samtidig når jeg da forteller at en av grunnene er at jeg har opplevd et bønnesvar, så det like viktig å fortelle meg, eller gi et svar på hvorfor helbreder ikke Gud alle, eller hvorfor hører ikke Gud alltid bønnen, og så videre. Mm. Så derfor blir det på en måte litt trosforsvar inn i det. Men det viktige for meg i dette er egentlig at det er så mange gode grunner, skikkelig gode grunner på flere felt enn bare kanskje de 7-8 vi har. Men det kunne vært sikkert 58 grunner, men da hadde ingen gitt å lese boka. Så derfor ble det 17, og så det målet med boka. Da. Så jeg håper han blir godt tatt imot. Så det er spennende. Vi satser på.
Og hvis dere har lyst til å kjøpe boka, den jo ikke ute enda sånn offisielt. Nei. Men dere kan få lov til å sette dere på en liste ute i kaféen med VivoSend. Så det lov til faktisk forhåndskjøpe boka til Rune. Så da får vi se hvor populær han hvor mange subscribers han får. Det blir spennende. Neida. Men vi gleder oss i hvert fall til å høre deg i kveld, og tror det blir veldig, veldig bra. Ha troa på deg, Rune. Ha takk, det, altså. Takk for det. Og boka din. Takk for det. Yes. Fellesmøtene i Kristiansand takker for gode og trofaste samarbeidspartnere. Denne sendingen sponset av Value Accounting.